jo gjennom hva som er klassisk ut fra statistikk på demente, at de kan godt gå langt, de kan godt gå rett. De har en tendens til å gå seg fast ved hindre. De ikke klarer å gå forbi typiske hindre som bekker, elver. En hyttenabo så han her for halvannen time siden. Akkurat her. Han kjørte forbi, og dette betegner vi som forholdsvis troverdig etterretning. Det er et fjellområde, så, og det er en som har vært turvant her, så søker vi første gang i stier i området. Det var fire stykker, ikke det? Ja. Det er jo her nede et sånt søk med et bekkeleie. Ja, det var å følge det litt grann. Som en ytterbegrensning, og så på en måte få med seg litt av det hvis han nå har... Tenk at han kan ha stoppet. Han har stoppet her oppe. Ja, de bærer godt derfor. Han kan også ha gammel bane, valgt å ta den, følge det nedover igjen. Ytter som er her nede. Nå har vi fått sendt en del mannskaper ut til de første teigene, søksområdene. Og vi planlegger da ytterligere søksområder fordi at det er flere mannskaper på vei oppover.